Merzbau, ja. En merzbau, det er jo et byggverk av Merz. Skal vi bare gå ombord, egentlig? Jeg tror han venter på oss. Kurt Schwitters kalte jo kunsten sin Merz. Prosjektet hans var Merz, og det er et ord som han fant på, men det kan jo være utledet fra ordet kommerz, som kommersielt. Okay. Og så tror jeg han likte at det også spilte litt på det franske ordet merde. Og så ser du, hvis du følger kystlinjen bortover der, så er det vår side, så når du hopper over, så blir det Otterøy. Ja, så det er enda lenger ut der, ja. Ja. Så den ligger liksom på tunet til en gård. Jeg så for meg at den lå sånn ute i ødemarka, mye mer inne i skogen, eller? Jeg fant ut at den ville bo der med utsikt mot byen, tenker jeg. Men å overvintre på en sånn plass, Men det var ingen andre som bodde der om vinteren, da? Nei. Det var nok ikke. Det har bodd folk på den øya der om vinteren. Ja. Men det blir jo veldig sære personer, da. Det er jo litt spesielt at han bodde på tunet til noen. Men jeg tenker, hva slags forhold hadde han til de som bodde der? Og man lurer på mange andre ting. Ja. Men hvem var de som var her? Det var kanskje dem som ga han lov til å bo i potetkjelleren sin, da, hvis det var det var. Eller det ser vel litt sånn ut. Her er vi. Det så jo spennende ut. Det så jo spennende ut. Nå ble vi litt sånn voldsom. Nei, jeg har ikke sminket meg. Hvordan tilknytning har dere her? Hjertes venner. Hjertes venner, ja. Nei, Schwitters-hytta er åpen. Det var jo, når jeg var liten, så hang det jo fullt av greier inni på der. Ja, det var jo det var fullt av greier. Folk åpnet greier, ja. Nei, det er ganske spesielt. At her av alle steder så bodde en av verdens største dadaistiske kunstnere ute i en liten jordkjeller. Men han malte jo bilder av naturen og folk. Sånne brødbilder og sånn, ja. Og der er det en mink. Ja, her er det litt mink. Åh! Skal vi gå inn der og se før vi ser den utstillingen, eller? Ja, jeg har hatt kjempelyst til å se det stedet så lenge. Ja. Den gikk inn, ja. Det er spennende. Så lite det. Så han bodde her, da. Man hadde utsikt da, over til Molde. Det var ikke skikkelig... Ja. Det var rart å komme fra sånn Sentral-Europa og søke tilflukt her, og krigen var i gang. Og kan tenke om kunsten og meninger med å holde på. Man må jo ha hatt veldig trua på egne ideer, da. På en måte han levde jo fysisk i kunstverket sitt, også mentalt. At han fortsatte å lage kunst på sin måte. Og hadde en visjon om at det var det han skulle. Så han var en del av dadaismen da, i Sentral-Europa. En veldig kjent kunstretning som har betydd utrolig mye for hvordan moderne kunst har utviklet seg etterpå. Ikke sant? Futurismen og dadaismen og surrealismen. Men det var jo en tanke der som handlet om å ikke ha ansvar for estetikk eller politisk eller sosial omgang. Da. At man laget kollasjverk hvor man bare satt elementer sammen uten en forankring. Nå kan man jo stille spørsmål om det overhodet er mulig, da. Men man spiller jo på elementene. Det var ikke et motiv, liksom. Nei, at det betyr ikke noe. Sånn et fullstendig brudd med den nasjonale romantiske måten å male landskap på med lyd eller visuelt, eller hvordan man bruker ikoner i kunsten som symbol. Altså, det her var liksom helt snudd alt på hodet, da, bokstavelig talt.
en sånn dadaistisk happening kunne jo inneholde liksom alle slags kunstretninger gjerne på en gang. Da. Det eneste som planlagt var at det skulle være uforutsigbart. Så det er en sånn planlagt tilrettelegging for at alt kan skje. Da. Det er jo noe som vi som er improvisasjonsmusikere spinner jo videre i et sånt forhold til den tradisjonen her også, som har vært veldig viktig. Da. Kurt Schwitters laget også lydpoesi, hvor han laget dikt med sånn nonsens. Og det er bare sånn, altså, jeg har ikke prøvd å gjøre det engang, men det er bare tekst som ikke betyr noe. Da. Men hvordan hører man Kurt Schwitters i din musikk, eller hva betyr han for din musikk? Da er det jo lydpoesien da, som kanskje mest konkret har påvirket hvordan jeg bruker stemme. Det er jo også den collage-tanken. Når man jobber med elektronisk kunst, altså kunne sidestille ting og lage brå overganger og lage kollasjer av lyder som ikke liksom er egentlig tenkt sammen. Og så ting som er lyder fra ordinære instrumenter og sidestille med ting fra helt andre kilder, leketøy eller industriavfall. Det er absolutt noe som er influert av dadaismen. Ikke bare i min musikk, men i hele en sånn støyscenen så er det ganske viktig. Skal vi gjøre det? Kjøpe is? Ja. Har de is her? Jeg vet ikke, det ser ut som en kafé. Jeg kan ta 2 sjokoladekronis. Ja. Og så var det den du Den ville til ha henne. sånn. Skal du ha is? Jeg er ikke komfortabel med å spille solo, selv om jeg har gjort det i hele min karriere som musiker. Eller, skal vi se. Jeg spilte vel egentlig ikke solokonsert før sånn i 2000. Da hadde jeg spilt i Spunk allerede, en friimpro-kvartett i 5 år. Så det ga meg nok trygghet som musiker til å tørre å gjøre noe selv også. Så var jeg på en bitteliten turné i Japan. Så spilte jeg min første solokonsert i Tokyo. Det var støy. Skummelt å spille solo, fordi man er jo alene der da, ikke sant? Når du spiller med andre improvisert musikk, så har du jo en kommunikasjon og en dialog. Og det er så artig å spille opp til og svare på det som de andre kommer med. Sånn overraskende ting, og så kunne bruke liksom den evnen til å reagere kjapt på det som de andre sier. Alt det der kan du ikke bruke når du skal spille alene, så må du gjøre det med det selv. Da. Jeg tror kanskje det er også derfor at jeg bruker en del bi-instrumenter og ikke minst live-elektronikk, for å ha litt mer å velge mellom. Føler du noen gang at du gjemmer deg bak den laptopen, eller er det mer bare sånn at den blir en sånn naturlig forlengelse av deg? Ja, det er helt sikkert en sånn å klamre seg fast til et eller annet som flyter, og ha flere instrumenter å spille på. At det er begge deler, da, men jeg har jo også blitt vant til å spille med live-elektronikk. Det blir vel som andre hvis de komper seg selv på piano eller gitar, men jeg har andre instrumenter da. Og så bruker jeg stemme som lydkilde, sånn at jeg mater det inn i systemet som gjør at jeg kan spille med flere lag i musikken, bare ved å bruke stemme, men å flytte det ut av tid, og så inn igjen og bearbeide, ikke minst. Ja, ikke bare loope ting, liksom. Det er ikke bare loop, det er ikke det som er det primære, men å forandre lyden også ved hjelp av elektroniske effekter. Samtidig mens at jeg legger nye lag på, eller synger solo oppe, da. Det synes jeg er spennende å gjøre. Så. Og akkurat nå så er jeg litt sånn i tvil om hva jeg skal gjøre på den konserten som jeg skal ha her, da. Jeg tenker ganske mye på det, og med stor bekymring, som vanlig. Så jeg er stort sett veldig bekymret for sånne konserter, fordi at jeg tar det veldig alvorlig, og så håper at jeg greier å finne noe som jeg greier å uttrykke meg gjennom det. Føler du at du på en måte, at det er et tungt ansvar da? Ja, det er et veldig tungt ansvar. Det er litt sånn overlevelsesmodus, nesten sånn at det er veldig vanskelig å uttrykke seg hvis man ikke tror på det, og vet at man er i et sted og et rom hvor det går an å uttrykke seg. Da. Og så, jeg tror kanskje stemme er litt sånn ekstra sårbart også, at det er veldig vanskelig å lage lyd hvis man ikke har beina i bakken og er til stede. Da. Så det er mer sånn, ja, hvis jeg er bekymret for noe, så er det liksom det å ikke greie å gjøre tidsnok. Men det har jo alltid gått bra. Så jeg har jo alltid greid det, men det er en ganske sånn tøff øvelse, akkurat det der med solokonsert. Og jeg kjenner mange musikere som er ukomfortable i akkurat det, fordi at det kjennes ut som du skal liksom,
Da skal du vise frem på en måte det ypperste av det du gjør, og så har du ingen å kommunisere med. Nei, jeg blir jo nervøs når jeg snakker om det, så det betyr veldig mye for meg. Det er jo et godt tegn hvis man blir nervøs, fordi det er virkelig liksom, det man skal. Det betyr at det er dette som er viktig å gjøre nå, at jeg skal formidle den musikken. Det er et ansvar i det. Jeg tror kanskje liksom det jeg er mest redd for er å bare å få hetta og så bare lire av seg noe som vanligvis pleier å funke, men som kanskje ikke er akkurat det man hadde mest lyst til å gjøre, da. For det blir liksom, man har jo noen ting som man vet kommer til å virke, da, som er ganske effektfullt og sånn. Hvordan jobber du med regler og rammer og sånn? Er det viktig for deg når du improviserer? Ja, siden jeg er komponist, jeg skriver jo masse musikk og jobber veldig langsomt med komposisjon og fordeling av elementer innenfor en tidsramme, så jeg improviserte konserter for meg er jo en sånn frihet til å ikke tenke så mye på det. Nei. Og heller bare internalisere det og ha det i kroppen, liksom. Den følelsen av musikalsk tid. Og prøve å slippe litt opp, da. Og ikke ha så mye kontroll. Er det veldig viktig for deg med den kontakten med publikum? Ja, det er kjempeviktig. Jeg kunne ikke bare vært en komponist som lagde musikk i studio eller skrev partiturer alene. Jeg trenger den fysiske erfaringen av musikk i rom, i tid, og dele det med publikum. Veldig, og det gir meg enormt stor glede. Jeg tror også at konsertformen er liksom den viktigste formen for musikkformidling. Det er noe som aldri kommer til å gå mot, uansett hvor gode vi blir på streaming, eller hvor høyoppløselig teknologien blir, eller liksom tilbake til steinalderbålet igjen, der vi begynte å snakke sammen med lyd. Det er en veldig sånn sterk formidling i det, da. At we're in this together, liksom. Det er publikum og de som spiller. Det er ikke bare musikeren som står og leverer, man er faktisk sammen om det. Det er litt lettere å tenke sånn, altså. Da blir det ikke sånn, føler man seg ikke som en sånn sirkusartist som må stå og levere noe. Hvilke kunster kan du i dag, liksom? Ja, for det kan kanskje oppleves fort litt sånn akrobatikk. Eller folk kan jo lese det som det. Hvis man jobber med noe som er utenfor det som er vanlig, man gjør det. Eller prøver liksom andre registre i instrumentet sitt. Men det handler jo ikke om det. Nei, jeg husker i starten, når jeg begynte med vokalutforsking, så syntes jeg det jo var kjempegøy å på en måte bare være i sånne ekstreme registre hele tiden. Fordi det var så spennende, og det føltes så nytt og frekt og kult og ekstremt og sånn. Det handler ikke om å liksom stå og være ekstrem, på en måte, og det er det jo heller ikke, for dette har blitt gjort lenge. Du kan jo gå helt tilbake til dadaismen og Kurt Schwitters og kollegaene hans. Så det er jo ikke derfor, det er ikke det som er motivasjonen. Det er musikk som er motivasjonen. Og jeg er veldig glad i kontrast av musikk og lyd som fysisk objekt. Og så er det det som er som byggesteinene, materialet mitt. Jeg har så lyst til å være liksom, i den der gode følelsen som man opplever av og til i improvisasjon, at du er så enormt i det punktet som er akkurat nå. Samtidig mens at du liksom eier følelsen av tid, både det som skal komme og det som har vært, så man føler liksom seg utenfor og inni på samme tid. Det er sikkert sånn som det er å være en flue, at du opplever tid helt annerledes. Men det er sånn der følelsen av presisjon og kontroll og valgmuligheter, og at det er kjempegøy, og at man får ideer til helt nye ting som kanskje ikke har vært prøvd før av en selv. Det er den der gode følelsen, det er jo det vi lengter etter også da, på konsert. At det kanskje oppleves som man er med på en genuin reise som ikke kan skapes igjen, eller kanskje ikke har skjedd før. I beste fall, da.